toppnivå I Norge. Mm. Det var jo sist egentlig Waffle, vil jeg si. Kanskje... Altså, Waffle, da han var up and coming, som var liksom en av de første, eller... En av de eneste nesten som har tatt liksom en upset på Sverre på norsk vært, nivå på ganske lenge. Ja, han har vært... Nå husker ikke jeg hva taggene sa lenger. Zepex tok han vel på drømmeland, men det eneste ut siden. Oi, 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 vi fikk en oppdatering om at Paff har slått Sverre på en av de beste halsene. Det var ikke Paff som sa det til oss. Nei, det var vi som bare husket det. Vi kom på det bare, wow. Ja. Sant. Tenkte oss litt grann om. Så det Paff, Zepex og Waffe. Det siste var det. Han slår vel på drømmeland, tror jeg. Åh, Sverre, hva det du gjør? Og dette burde være en edgeguard som David får til. Hvis David han... ikke får den til, så det ikke så mye håp som det hadde vært hvis han hadde fått den til. Åh, så edgecancelet Sverre. Der var veldig lurt. Nydelig. Fy søren, altså. Sverre en utspekulert snik, helt slett. Mm. Det liksom det ene nesten Falcon kan gjøre som gjør det litt vanskelig edgeguardene, jo... Edgecancelet. Og så det litt... litt vanskelig med driften av og til, men ellers så har ikke Falcon så veldig mye han skal gjøre. Fy, Sverre gjør seg utrolig vanskelig å fange nå. Han så rask. Og så forsvinner han bare ned der med Falcon Kick. Nå har en liten ledelse, så han tenker å være nervøs. Hvis du ser på playercam, så virker han heller ikke nervøs. Jeg tror ja, han virker fokusert. Jeg tror aldri har sett Sverre nervøs, egentlig. Nei, han ikke... Nei, i hvert fall ikke på sånn norsk local-nivå, føler jeg. Men nå kommer jo vel Sork snart tilbake. Ja, først om ikke vi får litt flere... Ja, hvor har Sork egentlig vært? Han har vært I NorCal. Mm. Studert I Nord-Kalifornien. Han har blitt svært flink da, redde med. Ja, han har jo slått mange av de store navnene I NorCal, faktisk. Mm. Vi jo også vant til å se at Sork på topp her, så spørsmålet blir om Sverre da klarer å holde det. Ja. Jeg tror Sverre har koset seg litt. Og hvordan gjør Waff? Og Waffle og Sork har vel ikke spilt så utrolig mye? Nei, så det kunne vært spennende å se runback av det etter at Waffle har blitt så god. Ja, Waffle har tatt det store, store steg, I hvert fall I spacey matchups, føler jeg. Hvis man så han mot... Mot alle han har spilt mot I det siste. Mot, nei, men mot Professor Pro I, på Valhalla, så var det noen... Et game på FD I hvert fall, som var utrolig... Hvilken nordmann gjorde det sprekest på Valhalla? Det var Prisent, som kom på 9. Oi, nei, ikke jo. Dårlig. 9. Tappte mot Trifasia. Men nå får vi se... Var det ikke 7. Han kom på? En del 7. Jeg tror det akkurat ikke var topp 8. Det hadde I så fall vært utmerket, så han hadde kommet til topp 8 da. Jeg husker ikke, det kan hende at du har rett. Men! Nå det dette, dette som nå det dette gamet som gjelder. David mot Sverre. Åh, oh, så går han så langt ut for denne edgekjørnen. Åh, oh, fortipperen der, David. Det jo en veldig, god grunn til å gå for denne banen. Du kan dekke hele plattformen enkelt og greit med en CS-baken. Sverre rask, så det blir jo ikke lett allikevel. Det veldig sant. Men ja, det en av Marth sine sterkeste baner I matchupen. Kne I trynet. Men det jo også en ting å huske. Falcon kan. Hvis han får et kne, tar ok over det. Drit tidlig. Plutselig jo der. Ja, Falcon har selvfølgelig utrolig god killpower på denne banen. Åh, ta stokken der. Utrolig tidlig igjen, Sverre. Ja. Sverre kan rytme på airwobbling ganske godt. Ja. Åh, få kne der. David, oi, det muligheten her. Gå for up throw der, I stedet for å få Sverre av banen. Det
dette her ser faktisk vanskeligere ut for David. Altså. Oi, så oi. Håper vi bare seriøst her. Sverre kaster seg ut og sier at han har to stocks til, så det gjør ikke noe. Oi da. Han gikk for JV og får det som han vil. Jeg vet ikke helt om jeg har gått for en slik bane igjen. Jeg tror kanskje at han burde ha mer plass. Selv om Sverre ekstremt god på å bruke plass, så tror jeg fortsatt at det noe David kan tjene mer på. Mm. Ja, for David ble litt overkjørt rett og slett på Yoshis, følte jeg. Og når de knærne også kunne Sverre slå han ut tidlig. Sverre er ekstremt god på FD, bare så det sagt. Ja, dette... Dette vet jeg ikke, det vel ikke en veldig god bane for Marth i matchupen heller. Han får litt juggling, men Marth har veldig god bruk av plattformer også i denne matchupen, så... Oi, det var egentlig en sick tech, men... Men så bare pranket han da. Du må backere for å stoppe momentumet. Eller ikke walljump techet da, og bare dette ned. Det også en mulighet da. Det vanskelig på det da. Skal se hva får ut av det kastet der. Oh, oi, rent og pent. Veldig enkelt og grei kombo der fra David. Ja, det ser ut som Sverre har ganske god kontroll. Leker seg nesten litt for mye der. Det går akkurat. Det kunne jo vært at han hadde kastet bort et stokk der, så... Ja, hvis Martha hadde kommet til kanten, så hadde det vært en enstokksving i andre retningen. Eventuelt at han hadde blitt sendt utover. Åh, dette her, den DI-en da! Den DI-en var ikke veldig optimal fra David. Det var vindmøllekombo, det. Så man ser hvis Robin ser. Oi! Blir tatt der. Da får vi bare håpe at Sverre ikke besvimer av pop-offen sin. Jeg tror ikke vi ser noen pop-off her. Dette her er for free for han. Han vil bare komme seg til kvar. Oi, oi, oi. Det ble litt overkjøring i Winner Finals, men jeg tror David er veldig fornøyd med å komme så langt. Faktisk David bare ut av matchen. Han er bare klar for Winner Finals. Nei, Grand Finals. Ja. Rett og slett. Sverre var veldig...